det helt tragisk, Wolfgang, men kvinnehelse, altså vår helse blir verre og verre. Altså, kvinner, unge kvinner får endometriose, som en alvorlig sykdom I livmora. De får PCOS, som syster på eggstokkene, sliter med infertilitet. Det så mye som skjer. Hvorfor blir helsa vår så mye verre på så kort tid? Det handler jo om at det lettere å diagnostisere, men det handler også om at det skjer et eller annet med helsa, både hos menn og kvinner, som vi går I gal retning da. Mm. Vi skal ikke ha sånne lidelser.